Ja, Bjørnar Heimstad her. Daniel Heimstad ved siden av meg. Dette her er årets siste direktesending, tror vi. Og det som er spennende, det er at det siste vi gjør i år, er noe som vi aldri har gjort før. Så da kan du jo stille deg spørsmålet, når gjorde du noen ting for første gang? Når gjorde du sist noen ting for første gang? Så kjempevelkommen her, Daniel. Vi har det en trivelig juletid her oppe i Nord-Norge. Og vi vil også takke deg fra jeg takker deg fra hele mitt hjerte for at vi får lov til å komme inn i ditt liv. For at du låner øret til det vi har å si, for at vi får lov til å komme inn i din verden. Det tar vi på ingen måte som en selvfølge. Og når vi sitter her og prater sammen, så håper jeg at dette her kan bli en samtale som du blir med på. Skriv gjerne kommentarer her nede. Det blir vi veldig glad for å høre hvor du lytter fra. Og har du kommentarer, har du ting som liksom klikker for deg og blir bra, så ikke at du klikker og blir gæren, men klikker og blir glad, så skriv gjerne kommentarer. Det vi skal snakke om her i dag, det er: kan mennesker høre fra Gud? Du kan si i utgangspunktet så er dette her noen ting som er når folk hele tida snakker om at de hører fra Gud, og Gud har talt, så setter jeg meg på en måte umiddelbart i baksetet, fordi at jeg har hørt så mye rart om dette her. Gud taler den ene dagen, den ene, og den andre dagen, den neste. Så hvis du ser på det lange løpet i disse menneskene, så er det fra den ene talen til den andre, og det blir ikke noen konkrete resultater ut av dette her. Men vi tror jo at Gud kan tale til Ja. oss, og da er jo spørsmålet: hvordan taler Gud til oss? Ikke sant? Og så er det jo litt det som vi har snakket om, at det å høre fra Gud, og kan mennesker høre fra Gud, det kan bli et stress og et jag over det. At du hele tida jager etter liksom, hvordan skal jeg høre fra Gud, og er det riktig det jeg hører? Så det her blir jo en samtale som vi har lyst til å invitere folk inn i. Og det er jo veldig kjekt, for vi prater jo ofte om tro oss imellom. Ikke sant? Bibelen og prate, begge to holder på med forkynnelse, så det er jo naturlig for oss å liksom diskutere de her tingene. Men vi har jo lyst til å gå innom på en måte hvordan hører man fra Gud, og der har jeg spørsmål til deg, og du har sikkert til meg. Men også på en måte hvordan kan man vite at det er fra Gud, og hvordan kan man vite at noe ikke er fra Gud? Og skal du følge alle signal du får i livet, eller skal du liksom sile eller lære deg å skjelne mellom ting? Så ja, og så har jo vi lyst til at det her skal være praktisk. At det må være noe som folk, uansett hvem du er der som du sitter og hører på, så skal det være anvendelig. Ja. Ja, så jeg møter jo en del mennesker, eller noen mennesker, som da stiller jeg spørsmålet: gjør man dette her for komplisert? Og så møter jeg en kategori mennesker som alltid er på jakt etter det siste Gud taler, og et eller annet nytt. Det er på en måte en sånn utilfredshet. De har liksom aldri falt til ro. Så skal man søke kilder på utsiden? Altså, nå tenker jeg både og. Gud kan tale gjennom andre mennesker. Gud kan tale gjennom hendelser inn i ditt liv. Gud kan tale gjennom andres erfaringer. Det er jo den forteste måten å lære på, det å ha en mentor. Det å lære gjennom andres bommerter, så du slipper å gjøre det sjøl. Det er den billigste måten å ha en bratt læringskurve. Eller når man hører fra Gud, skal man da heller tenke på: Kristus bor i oss. Han er ikke langt oppe. Vi behøver ikke å fare til himmelen for å hente han ned, eller i avgrunnen for å hente han opp. Jesus lever. Han har tatt bolig i våre hjerter. Vi har fortrolig samfunn med han. Og dette, Daniel, dette har blitt mer og mer verdifullt for meg. Når jeg søker Gud, så tenker jeg ikke opp eller en eller annen plass at Gud er der, og Gud er der, og Gud er der. Gud er her. Og Gud er i ditt hjerte, og Gud er i ditt indre, når du har tatt imot gaven som heter dette her, å bli frelst. Så Den hellige ånd er i deg, Guds ord er i deg, og Guds visdom er i deg. Det jeg lurer på, er jo ofte når man snakker om de her tingene, så liksom, hva koker det ned til? Ikke sant? Hvor hører, hvis du liksom hører fra Gud, hvordan opplever du helt praktisk at du hører fra Gud? Før jeg tar det, kan ikke jeg bare få legge litt til her? Altså, vi kan leve hele livet vårt med en følelse at vi enda ikke har nådd frem.
Vi har enda ikke kommet dit vi skal, og det er på en måte, vi er på vei alle sammen og utvikle oss, og det er ikke det jeg snakker om, men det å leve med den her utilfredse følelsen av at ja, men vi er ikke der, vi kommer aldri dit, det er bussen du aldri når, det er toget du aldri kommer på, det er flyet du alltid kommer for sent til, og så er det et jag. Og så... Eller kan man nå, eller man når aldri det punkt i livet at man er der Gud vil at man skal være. Og jeg kjenner det er en veldig tilfredsstillelse i det, Daniel, å vite at jeg er i det oppdraget, jeg er i det Gud har kalt meg til, og får dette mer og mer klart og holde meg til det. Og da blir det ikke stress, da blir det ikke et liv komplisert, da blir det ikke for komplisert, da blir det ikke stresset over det, eller at du ikke er fornøyd. Men det er jo en balanse mellom altså du, når du får en lengsel etter å oppleve mer av Gud. Ja. Ikke sant? Altså du opplever at du er lengte etter å oppleve mer av Gud. Og da snakker man jo om hvordan navigerer man det. Absolutt. For hvis du bare er i den her lengsel, liksom Gud, jeg vil, jeg må oppleve mer av deg, eller jeg må oppleve ja, større, alltid, det skal hele tiden toppes med det neste store. Men hvis du ikke har noe lengsel, ja, det er jo, hvis du bare går på drift, som du har talt om, ja, ikke sant? Altså, det er jo veldig kjedelig. Jeg mener jo at de fleste mennesker, de er på drift gjennom livet. Det som skjer rundt dem er det som avgjør hvordan livet for dem blir. Men det du sier er, selvfølgelig ønsker vi å vokse. Jeg studerer dag og natt. Jeg leser, jeg tar notater, jeg sitter og hører på mine mentorer, jeg studerer, jeg ønsker å vokse, og jeg skulle bare ønske at jeg visste det jeg vet i dag, for 5 år siden har vært spart for veldig mye, og mye av det prøver jeg jo å dele her rett fra hjertet, sendinga. Ja. Så vi ønsker å lære alle sammen. Ja, hvem er dine mentorer? Ah, det er, Arild Edvardsen er jo en av mine tidligste mentorer, og T.L. Osborne, Miles Munro, mann som døde for tidlig full av visdom, ja. Og flere andre som jeg ikke orker å komme inn på her. Nei. Ja, men stilig. Ja. Ja. Ja, så det ligger i oss. Det ligger i oss å ha en... Altså, det her å være, ikke være tilfreds, Det ligger også i oss, fordi at vi er åndsveisen. Gud har gitt oss hele denne verden å forvalte og ta hånd om. Så det her med fremgang, det er noe som ligger i mennesket. Det er noe som ligger i mennesket, fordi at vi er åndsveisen. Vi ønsker at det skal gå bedre. Vi ønsker at neste generasjon skal ha det bedre enn den generasjonen vi lever i nå. Det er noe som ligger i oss, og det er mora til all innovasjon og fremgang og nytenking. Det at folk ikke setter seg ned på ræva, og er fornøyd. Ja, jeg er helt enig. Jeg tror det er en naturlig lengsel i det, ikke sant? Med en gang når folk får et møte med Jesus, så er det jo veldig ofte at de får en nød for de i deres omkrets, som kanskje ikke kjenner Jesus. Altså, det ligger noe naturlig i forholdet med Gud og evangeliet, at det skal spres. Ja. Ikke sant? Ja. Og veldig ofte så er det sånn, jeg taler ofte om liksom strømningen i samfunnet, altså ting som jeg opplever, ikke som blir sagt direkte, men det kommuniseres. Og det synes jeg er blitt bedre nå i det siste, men det har vært en del av den holdningen som er sånn at det er greit at du tror, bare ikke del det for mye. Ikke sant? Hold det for deg selv, det er en privatsak. Men det er noe med troen på Jesus og relasjonen med Jesus som skal deles. Ja. Ikke fordi at du må, men fordi at det ønsker å komme ut. Jeg er helt enig. Jeg tror også at det å lengte etter mer, og det å ønske å nå nye høyder og strekke seg lenger, jeg tror det å legge lokk på det, tror jeg det er noe anti-Guds rike over det. Ja, det er noe anti-Guds skaperverk over det. Ja. For det som er ånd er alltid ute etter forbedring, er ute etter ekspansjon, og det er helt naturlig. Men jeg tror at en nøkkel i dette, det er jo å hvile i din identitet, i hvem du er i Kristus, og være takknemlig for det du har akkurat nå. Det er den hurtigste nøkkelen til å komme videre, det er å ikke sitte og være sur, og ikke, for at hvis du hele tiden føler at du ikke har det, så du har det. Det er det som er pointet, du har det. Du har alt, du har bare ikke oppdaget det. Så, ja. Det er veldig, vi har pratet mye om det der med nøkler, og det er jo takknemlighet går jo igjen. Det å være takknemlig for det du har, og se hva du har.
Ikke bare strekke deg etter det du ikke har. Mm. Selv om det er viktig, ikke sant, å strekke seg. Men jeg tenkte på, liksom, det jeg spurte om for en stund siden nå, var jo hvordan høre fra Gud. Ok. Og før du fortsetter, ja. Vi har noen som kommenterer her. Ja. Yngve Li ser på fra Madagaskar. Kjempebra, Yngve. Veldig hyggelig. Ja. Roger Rudolf, han har jo vært her oppe på Sommerbibelskolen, han ser på fra Nannestad. Jørgen Iversen skriver en hilsen fra Danmark. Og så wow. Er det Astrid som skriver en hilsen fra Mo i Rana. Så veldig kjekt. Ja, ja, skriv gjerne hilsen her nede fra, så vi ja. så blir vi i hvert fall oppmuntret. Ja, men det er litt med når vi snakket om i går, om vi diskuterte litt det her med altså, å høre fra Gud og så videre. Ikke gjøre ting for komplisert. Ikke overkomplisere ting. Ja. Og, da, og det er noe som jeg har tenkt på en del, fordi at jeg tror bønnesvaret ofte kan komme på en sånn enkel måte at man ikke kjenner det igjen. Mm. At det er, vi tenker liksom, Gud, jeg vil at du skal gjøre det her i mitt liv, og så ser vi for oss at bønnesvaret som kommer, som er at det er noe som skjer i det åndelige. Du ber til Gud, og så får du et svar. Mm. At vi forventer at det skal se ut på en spesiell måte, at når det skjer på en veldig naturlig måte i dagliglivet, så kjenner man det ikke igjen. Jeg tror du har helt rett. Ja, og et eksempel på det var, jeg var jo på bibelskole for mange år siden, og da prekte jeg, nei, ikke prekte, jeg ba veldig mye om det her, at Gud, la meg få bære ditt nærvær, ikke sant? Det er jo veldig sånn, på Bethel der jeg har vært, ikke sant? Det går jo mye i det å hoste Guds nærvær og være en bærer av Guds nærvær. Og jeg ba det på bibelskolen, og så husker jeg var hjemme, husker ikke om det var jula eller om det var rett etter bibelskolen. Men da hadde jeg bedt til Gud om at jeg skulle være en som får lov til å bære Guds nærvær. Og det tror jeg man kan vokse i, ikke sant? Det er jo, du vokser jo og utvikler deg, du modnes. Og så var jeg hos noen venner, og så satt jeg på et kjøkken der vi var tre stykker, og så er det en som sier at, åh, jeg kjenner på en sånn ro når jeg er med deg. Jeg kjenner at jeg er så rolig når jeg er med deg. Mm. Og det var noe som jeg liksom beit meg merke da, men i ettertid så tenkte jeg, wow, det er jo det her jeg har bedt om. Mm. Å bære Guds nærvær. Mm. Men det kom på en sånn naturlig måte. Mm. Det var ikke det at folk falt i bakken eller noe sånt, men det var en som kommenterte, jeg føler meg så rolig når jeg er med deg. Mm. Det tror jeg er Guds nærvær. Mm, absolutt. Ja. Ja. Altså for min del så er det viktig, det her har jeg sagt veldig mange ganger på sendingen, at jeg begynner hver dag når jeg har muligheten til det, så begynner jeg med å sitte i ro en time eller halvannen time. Og jeg skal ikke gå inn på dette her nå, men det er da når du får skrudd av denne sendingen her og alt du skal gjøre og alt dette her, og bare får synke ned og finne roen i kroppen etter at du har sovet hele natta, tenk at da må jeg på en måte roe ned, da kjenner jeg at når jeg er i stillhet så begynner jeg å høre. Og hvis du virkelig skal fungere i dette her, så er det to ting som er kjempeviktige. Det er penn og papir. Hvis ikke det du holder på med er så interessant at det bør skrives ned hvis du får en idé, en tanke, og det var det jeg skulle svare på her, da opplever jeg at når jeg sitter i stillhet, da kan jeg høre. Jeg kommer frem for Gud med ting, og så tirer jeg still. Altså jeg tenkte på det i dag i forkant av sendingen. Når vi snakker om dette med bønn, hvordan avslutter du bønnen? Hvis du sier amen og skrur av senderen og trykker på knappen og strømmen av, så har du avsluttet på en veldig uklok måte, synes jeg. Når du avslutter bønnen, eller det avsluttes ikke, be uavlatelig, sier Paulus. Så gå inn i en posisjon der du kan lytte. Og da opplever jeg, for da kommer jeg tilbake til dette her, Gud taler ved å gi deg en tanke. Aha. Gud taler ved å gi deg en idé. Mm. Og det er sånn vi har bygd opp hele IGN, det er sånn vi har bygd opp alt med barnehjem, det begynte med en tanke, det begynte med et ord som vi handlet på. Mm. Og når jeg snakker nå om bønn, så er det kjempeviktig å ikke bare be. Men når du har bedt, anse deg selv som at dette her ikke er ferdig, da vil jeg anbefale deg, vær ro ned, skru på mottakeren, og vær obs på, for det kan komme, som du sier her, det kan komme sånn at vi,
Vi tenker det må være noe spektakulært. Ja, helt sant. Noe når Gud kommer med en finger og skriver på veggen, eller en eller annen du aldri har møtt før kommer inn og ringer på døra di og sier, nå skal du det. Altså, Gud kommer i det enkle. Hvis vi bare kunne forstått at den ideen du kommer, som kommer, den tanken som kommer, og vi skal nyansere det også litt her etter hvert, slik at ikke du tror at alle tanker er fra Gud. Men også vi kan sortere dette her ut. Men dette tror jeg, det er i hvert fall måten jeg handler på. Ja. Og jeg blir minnet om, ring han. Da skriver jeg det ned på blokka mi. Ring den personen. Send en liten bok. Ikke glem å takk. Alt sånn her opplever jeg, hele opplegget, det å være lydhør og også handle på det. For handler du ikke på det? De fleste tror jeg, eller mange tror jeg, de lar det bare passere. De lar bare den ideen, den tanken de får, lar de bare passere uten å ta tak i den og oppdage at dette her er jo Gud. Dette er jo måten Gud taler til meg om. Så du opplever at faktisk Gud taler til deg gjennom å gi deg tanker og ideer som du handler på. Ja. Og det du sier om liksom at vi tenker det må være så spektakulært sånn som vi snakker om, det husker jeg, jeg vet ikke om det var Bill Johnson som sa det, eller Chris Velleton fra Bethel. Ja. Men hvis Gud må rope til deg, hvis han må rope til deg fordi at du skal høre, så er ikke det nødvendigvis et godt tegn. Det kan hende at du er på et spor du ikke bør være på. Ja. Men ofte er det sånn at Jesus kanskje visker til oss, eller han taler rolig til det. Og da er jo denne historien i GT om profeten. Jeg blander alltid de navnene, Elia eller Elisha. Ja. Men en av dem som rømmer ut i ødemarken, hva er det Gud gir han? Jo, det første er at han får sove. Det andre er at han sender ravner med mat til han. Så det er søvn og hvile, og så mat. Og så kommer han til Guds fjell i en hule, og da er det her stormen passerer, men Herren var ikke i stormen. Og så er det lynet passerte, men Herren var ikke i lynet. Og så er det, jeg synes det er en kjempefin setning, og så en skjør stillhet. Og Herren var i stillheten. I den gamle oversettelsen står det den stille susen. Ja, ikke sant? Veldig stilig. Og det er interessant, fordi vi har masse støy rundt oss hele tiden. Så hvis du skal på en måte, at Gud skal tale like høyt som den støyen, jeg tror det du snakker litt om er å skru ned støyen, sette seg litt til siden, og så lytte, og finne stillheten. Ja. Så det er kjempeinteressant. Du sa noe her, som jeg har faktisk notert det ned her, altså, det her å delta i sitt eget liv, å være en deltaker i sitt eget liv. Og ikke sitte her og tenke på at nå skal Gud gjøre alt. Efeserne 2:10 sier at vi er Kristi medarbeidere. Ja. Og det synes jeg er kjempeinteressant, for når vi snakker om bønn, ikke sant, og vi snakker om å høre fra Gud, når du ber, forventer du at du får et bønnesvar. Ikke sant? Og hvis du tenker på det, jeg jobber jo i salg, ikke sant? Jeg preker i helgene så mye som jeg kan, og sånne her ting. Og så jobber jeg med salg liksom fast. Og det har vært mange ganger hvor jeg har bedt til Gud om at liksom, Gud, jeg ber om at det skal bli en god uke nå med salg. Og så ber jeg om at jeg skal få, jeg kan ta en telefon og sende en mail, og så har jeg kanskje ikke fått svar fra, det kan være store nasjonale kunder. Men så har jeg fått en tanke, som jeg tror er fra Helligånd. Jeg opplever at jobben jeg har hatt jobb, nå jobber jeg jo ikke lenger i markedsavdelingen, i dagen jeg har gått videre til en ny salgsavdeling. Men jeg opplever at det sporet der med å jobbe med salg, og det sporet med å forkynne eller kjøre en sånn sending som det her, det er ikke to forskjellige ting. Nei. Jeg opplevde at Gud er like mye i det. Jeg opplevde at det var Guds ledelse. At jeg følte at Gud ledet meg inn på den veien jeg hadde hatt det siste halvandet året. Ja. Men poenget mitt er at når jeg da på en måte, jeg kan sende en forespørsel til en eller annen nasjonal aktør, og så får jeg en idé. Daniel, hvis de ringer, hvis du får svar nå, er du klar for å gjøre en pitch da? Ikke sant? Hvis du ønsker å komme i kontakt med dem, de tok ikke telefonen nå, men hvis de ringer deg opp igjen, har du forberedt deg på at du kommer på en prat? Eller har du tenkt at, ja, men nå prøvde jeg det, og så blir det ikke noe mer ut av det? Jeg tror det er kjempeviktig. Hvis du ber om noe, hvis du ber om at du skal gjøre mer av noe i livet ditt, har du tenkt tanken på at, enn hvis du får svaret, er du da klar til å begynne å gjøre det? Jeg tror det er kjempeviktig. Ja, da, jeg tror det der går masse fløyten. Fordi at mulighetene kommer til den som er forberedt. Ja. Altså, du drar ikke til OL for å trene, men fordi at du har trent. Så de ferdiglagte gjerninger kommer for de som har forberedt seg på det. Men ikke sant?
Hvis jeg, når jeg sier at jeg står opp om morgenen og har en mulighet i den sesongen jeg er i mitt liv, ikke sant? Når Daniel og ungene var små, da kunne ikke jeg sitte og meditere på Guds ord i to timer på morgenen. Da var det mer enn nok med å administrere dem, ikke sant? Men nå er det den muligheten her. Men jeg tror at også ufrelste mennesker som lykkes på et eller annet måte, på en eller annen måte, uansett hva de holder på med, også i salg, i yrkeskarrieren, det er kjempeviktig at man lærer seg til å ta imot disse ideene som kommer, tankene som kommer. Ja, ja. Så i salg er du jo like avhengig av, ja, av den hellige ånd som, ja, som når du skal forberede den preken. Jeg er helt enig. Ja. Men for at vi skal, tida går her, ikke sant? Vi får litt fremdrift. Altså, du var inne på det her med, vi snakker jo litt om det. Altså, hvis det er en tanke, du opplever at Gud taler til deg gjennom en tanke, eller du får en idé, eller en innskytelse. Det kan jo jeg oppleve. Ja. Skriv til deg, eller ta kontakt til deg. Ja. Så spørsmålet da, hvordan lærer man seg å, ikke lære seg, men hva tenker du om å gå i det her? Er det så, handler du på alle tanker? Skal du gjøre alle ting som, alle innskytelser du får, betyr det at det er fra Gud? Eller hva, liksom, vi snakker jo litt om det. Ja. Hva du vil si om det? Altså, jeg vil jo si et bibelord her. Ja. Filippebrevet 4:8. Altså, det å handle på alle tanker, da, det er en, Leif Holstad fortalte, fred være med hans minne, vår gode venn og bror Leif Holstad, som startet Maritastiftelsen. Han sa, når han ble nyfrelst, var det masse narkomaner og sånne her som ble fylt med den hellige ånd og frelst og løst fra, men sinnet deres var ikke helt sånn her på oppdatert enda, så de kom på rommet opp til, var på Ten Center, som det heter, en institusjon den gang. Det blir litt sånn ristig. Ja, så var det en som satt på rommet der, en tidligere kriminell. Han satt der og ba Gud om hun skulle hjelpe ham med et vellykka bankran. Ikke sant? Han forsto ikke bedre. Han tenkte at Gud hjelper oss i alle ting. Så det var det han visste. Så den fikk jo korrigert han. Så alle tanker er ikke fra Gud, men hør her. Her står det, alt som er sant. Filipperne 4:8. Alt som er sant. Alt som er æreverdt. Alt som er rettferdig, alt som er rent, alt som er verd å elske, alt som folk taler vel om, alt som duger og er rosverd, gi akt på det, eller tenk på det. Mm. Så her er det jo Guds ord. Altså, du må jo ha et fundament i livet. Kristus er et fundament i hele vår tenkning. Han gjorde ingen syk, han gjorde de syke friske. Mm. Han gikk rundt og gjorde vel. Er den ideen du får, er den skadelig for andre? Mm, eller, og det er ikke alltid like lett, altså, for her kommer visdommen inn. Er det skadelig at du skiller deg fra din mann? Nå kommer det litt av bomba her. Nei, det kan være redninger både for din mann og for din familie. Hvorfor det? Fordi at, la oss tenke oss en situasjon. Din mann, eller ektefellen, ligger under for alkohol. Hele familien er ødelagt på grunn av rusmisbruk. Det beste du kanskje kan gjøre for å berge barna dine, og for å berge deg selv, det er å gjøre det så brutalt at du lar han seile sin egen sjø, for det er kanskje det som gjør at han våkner. Bare for å ta det som et eksempel. Her kommer visdommen inn. Visdommen ligger også i bunn. Det du kjenner fred for. Mm. Altså, Gud gir deg aldri tanke om, Gud gir deg aldri tanke om at du skal lyge, eller stjæle, eller bedra noen. Gud er ikke kreativ på den måten. Nei. Men alt som er æreverdig, alt det som er prisverdig, alt det som er rent, er verdt å elske, og som folk taler vel om, gjør det. Ja. Så det må være noe av tenkningen som Guds ord fundamenterer oss i. Ja, så du har på en måte et fundament som er med på å avgjøre hva du går på, hva du ikke går på. Ja, det, jeg er jo veldig, jeg tenker jo også på det her med, det er alltid en balanse i ting. Mm. Det er en balanse i forkynnelse. Ja. Så du kan preke om en ting, og så, men det betyr ikke at du utelukker noe annet. Nei. Ikke sant? Mm. Altså man må, det er jo balanse i Guds ord også. Absolutt. Ja. Det viktigste som jeg ser når det gjelder å forstå Bibelen i det hele tatt, det er å skjønne at det er en gammel pakt,
och en ny pakt. Och att allt har blivit nytt i Jesus Kristus. Där är det ingen fördömelse. Så att du behöver, hvis du får en tanke på att ja, nu ska jag jobba livet av mig för att tillfredsställa Gud. Så är det en, det är en religiöst god tanke, men det är inte en Kristus tanke. För när du vilar så är du stark. När du vilar så är du effektiv. Eller du kan i alla fall vara effektiv. Så ja. Så det är jätteviktigt att man, ja, att man läser hela Bibeln i ljus av det fullbragte verket Jesus har gjort. Och vem du är, vad du är och vad du kan göra i han. Jag är enig. Ja. Nej, det är väldigt intressant. Så alla inskytelser, alla tankar du får är inte nödvändigtvis, det är inte från Gud. Nej, det vill jag ju säga. Och inte sant, någon säger att vi ska för exempel behandla alla människor likt. Ja, då är du ju väldigt dum. Okay. Hvis du har ikoner som behandler alle menn likt, ja. Er du happy da? Så det er om en visdom å gjøre, og mangel på visdom, mangel på uvitenhet er kostbart. Så det finns en del sånne her parameter. Altså hvis du er full av Kristus, full av Guds ord, så kan en hellig ånd øse mye mer. Jeg husker bibellæreren vår nede på Smyrna, Arvid Myreng, han sa det at når du profeterer, det tyder budskap. Hvis du er full av Guds ord, så har den hellige ånd et mye større reservoir å øse fra. Og sånn er det jo også her med å være ledet av, av Gud. Og mer, altså jo mer du vet, jo bedre går det, tror jeg. Det er jo en modningsprosess også i ting, ikke sant? Du kan ha fått noe fra Gud. Ja. Det betyder inte att du ska slå ner dörren till vem som helst och säga att nu Gud har gett mig det här. Inte sant? Det jag kan göra vad jag vill. Det är ju som du snackar om, det är en visdom och det är en balans i ting. Och jag tänker att man har fått en sund förnuft att bruka också. Inte sant? Det är lov att tänka sig om både en och två gånger. Och det är en kompis som jag så sa i möte med menighetslivet och sånt. Alltså det finns en balans. Godt folkevett er nyttig å ha også når du hører folk preke. Ja, ja, absolutt. Altså, når ikke alt det Gud gjør logisk, men altså, det er jo en del ganger der logikken totalt har meldt seg ut. Ja, jeg synes det er interessant, og en liten kommentar er jo også samvittighet, ikke sant? Ja. Samvittighet er jo, kan også være et parameter, det kan være en målestokk. Men en annan vän av mig sa att samvittigheten kan sträckas. Du kan töja samvittigheten till att tåla ganska mycket. Så det, jag tror det, man är tillbaka till det också på något sätt höra från Gud, vara när nog, ta sig tid till att lytte, vara stille så att du hör på något sätt den här stille stämmen i ditt inre, i ditt hjärta. Ja. Samvittigheten kan du också, hvis du har lärt upp till att det är synd att ha gardiner. Ja. Så får du dårlig samvittighet fordi at du har gardiner i huset eller blomster i vinduet. Ikke sant? Så har ikke det noe med Gud å gjøre, men det er jo din samvittighet som er... Ja. Så den er på en måte ikke noen... En samvittighet som er gjennomtrukket av Kristus og hans kjærlighet og friheten i Gud er jo at du er rettferdig og ikke under fordømmelse. Det er jo en veldig god, et godt parameter. Ja. Nej, men ja, det är intressant. Gud jobbar genom människa. Gud jobbar genom, ja, absolut. Och därför talar han till människa. Ja. Jag husker jag skrev ett bibelvers från Hebreerbrevet och det husker jag när jag startade med att preka. Jag startade ju, hade ju min första tale här på IGM i menigheten, ikke sant? Alltså jag startade ju med för jag ledde öppet hus som var ungdomskvällen på torsdagskvällen, så var det ju någon andra som ledade det och fick det igång här, civilarbetare här på IGM. Och så ledde jag det och då höll jag andakta och så vidare. Jag tror jag gick på videregående. Men första talen jag hade här var 18 år. Inte sant? Då var det första gången jag skulle ut och då var jag rädd för att jag inte skulle klara att snacka länge nog. Men jag upplevde ju att det här är något Gud har lagt ner i mig på samma måte som Gud har lagt det ner i dig. Du startade ju när du var ung. Men så har jag tänkt tanken på, när jag läste Hebreerbrevet kapitel 8 vers 11, så står det ingen av dem ska längre lära sin näste och heller inte sin bror och säga känn Herren. För alla ska känna mig, alltså Gud. Från den minste till den största av dem. Och då tänkte jag lite sån, men min jobb som förkynnare är ju på något sätt att förmedla något och lära folk att känna Gud. Så hvis det ska vara så att ingen ska säga nu känn Gud, men alla ska
kjenner Gud, så tenkte jeg, ja, hva skjer da med det her å stå og preke? Men det har gått opp for meg at, så, ikke sant, det tok ikke lang tid før det gikk opp for meg at Gud er, han er så stor, ikke sant, at det, altså, det at han kan tale til alle mennesker, det er ikke en trussel for en pastor, nei. Eller for menighetens rolle, eller for forkynnelsen av evangeliet. Det at alle mennesker kan høre fra Gud, det er ikke noe farlig ting for kristen virksomhet. Snarere tvert imot. Mm. Så vi trenger å se mer av Gud i verden. Og da trenger vi at mennesker som deg og meg og folk som hører på, handler på det Gud legger på deres hjerte. Mm. Det er ikke nok at bare noen få som lever med såkalt liksom fulltidstjeneste og sånn her, det er jo et annet tema. Mm. Men jeg tror at det er så mye som, det er en verden som trenger å møte Gud. Mm. Og det skjer ved at vanlige folk handler og går på det de hører fra Herren i sitt hjerte. Ja, det vil jeg jo si ved inngangen til dette, til et nytt år. Begynn å trene deg på å handle på innskytelser du får. Mm. Også når du sitter og hører på oss snakke her, så er det en atmosfære rundt dette her, håper jeg du merker, som på en måte setter deg på en annen frekvens, og så kanskje Gud taler til deg om et eller annet. Mm. Gud ga oss tenner, men han pusser ikke tennene for oss. Så dette med å være deltaker i sitt eget liv, tror jeg er viktig, å handle på de ideer man får. Mm. Være deltaker i sitt eget liv. Ikke la andre kjøre regien, og la andre styre, men at du er ansvarlig for ditt. Jeg er ikke ansvarlig for deg, du er ikke ansvarlig for meg, jeg er kun ansvarlig for mitt eget liv. Ja. Så, og jeg er nødt til å, for jeg er nødt til å handle på det Gud legger på mitt hjerte. Ja. Det er jo interessant. Jeg har jo en arv gjennom at det her er noe som vi har gjort i familien, ikke sant? Jeg har jo vokst opp med turer til Afrika og Pakistan. Jeg har vært mange ganger i Pakistan. Mm. Men det er noe som jeg preker på. Jeg var på en ungdomssamling i Tønsberg for litt siden. Mm. Og det er jo at det kommer til et punkt i livet, om du har vokst opp i en kristen familie, så kommer det til et punkt hvor du må ta et valg selv på at, vet du hva, det her er noe som jeg tror på, ikke bare på grunn av mamma og pappa, men fordi at jeg har opplevd Gud selv. Mm. Og det er interessant. For min del så er det liksom det ting jeg selv må gå på. Mm. Ja. Ja, absolutt. Og vi er personlig ansvarlige for det. Så, og tida går. Tida vår her på jord, den går fortere og fortere, virker det som. Så Hvis bestem deg i dag for å begynne å handle på disse, du sa det så fint, jeg hadde også snakket om det tidligere, om jeg skrev det på Facebook, altså det her å lytte når Gud hvisker. Lytte til Guds, når Gud hvisker i dine ører, og ta personlige steg. Vi fikk jo, vi har jo også liksom, vi kan jo prøve å gå inn for landing, men vi snakket jo litt om altså 2021, ikke sant? Nå har vi har 2020 bak oss, vi avslutter det her året, det er jo veldig kjekt at vi gjør det her sammen, lagsending. Ja. Du har jo startet rett fra hjertet nå i mars eller april, rett etter du kom fra Pakistan. Jeg har fått streamet gjennom ulike menigheter, i regi av ulike menigheter i Bergen, hovedsakelig Fløenkirken, og fått gjort min egen sending nå i november, desember. Mm. Men vi fikk et spørsmål hvor noen sier, har dere noen innspill på liksom, hva ser du for Jesusfolket, altså for 2021 og mennesker, eller de troende da, men det gjelder jo egentlig alle. Ja, hva ser du? Nei, jeg tenker... Skulle du spørre meg først? Ja, tenkte det. Men jeg kan starte. Ja, start. Men jeg tenker at det vi gjør her nå, altså 2020 har vært et veldig merkelig år. Ikke sant? Vi har hatt det her, hele det her opplegget som har rammet verden, ikke sant? Og det har vært frykt, og det har vært nedstenging, og man har ikke kunnet møtes. Men en ting som er bra ut av hele denne situasjonen, det er jo at Guds folk, menigheter og privatpersoner, har tatt steget ut på sosiale medier, på Facebook. Altså før så var det kun gudstjenesten innenfor lukket områder, lukket rom, og så hvis du fikk en journalist inn der, så blir du nervøs, ikke sant? Det som har skjedd etter mars, etter 12. mars, er at kristne og menigheter, så privatpersoner som oss, men også som representerer menigheter, har tatt steget ut oss og sagt at det her er det vi tror på. Det her kan være et håp i en tid som det her. Mm. Så jeg føler, jeg tenker, det er et spesielt år som ligger bak oss, men jeg noterte ned at 2021 er et mulighetenes år. Mm. Og det kan, det høres alltid litt ut som en klisjé, men jeg tror det, jeg tror at det er en tid for å ikke legge lokk på det Gud har lagt i livet ditt. Og det sier jeg til meg selv, og til deg, og til folk som hører på. Mm. Jeg tror 2021, og tida vi lever i nå,
Tro er ikke en privatsak. Tro skal deles. Mm. Det er så mange, Guds relasjon er heller ikke en privatsak. Det betyr ikke at du skal fortelle til alle og alt mulig. Men Gud har lagt noe ned i folk sine liv som det trenger surstoff. Mm. Og det får surstoff ved at du begynner å dele det. Mm. Ja. Det var mine tanker. Ja, okay. Jeg tror at vi står overfor en tid hvor Jesus kommer til å være mer synlig i Norge. Og det kan også kanskje høres litt sånn stort ut, men jeg tror det. Mm. Ja, så jeg tenker på det som vi skal gjøre, og du kan si, hvis Gud bare taler til en person, så er det begrenset. Når Gud begynner å tale til den samme, når den samme visjonen blir født inn i andre mennesker, så blir det plutselig mer enn bare en drøm, da blir det en virkelighet. Og det er jo det som er nøkkelen til det vi har holdt på med, at Gud talte til å begynne med til oss. Men så, miraklet i det her er jo at Gud sender de rette personene med den rette støtte til den rette tid. Mm. Og det kan ikke du få til. Det kan du ikke få til ved å true folk. Det er i hvert fall får du ikke glade mennesker. Mm. Eller med å sette en revolver i panna på folk. Men det er noe som må bli født av den samme ideen, blir formere seg og bli fleres eie. Slik at vi står sammen om et mirakel. Og ja, jeg ser for meg veldig mye. Jeg håper vi kan dra til Sør-Sudan i mai og gjøre det seminaret som vi planla i år. At vi kan gjøre det i mai 2021. Ja, flere invitasjoner til Pakistan. Og når det gjelder det å høre Guds stemme, så er det litt viktig, fordi at med sosiale medier så får jeg invitasjoner fra alle land som har hørt og ikke hørt om, og mennesker som jeg aldri har hørt om, som ingen andre sikkert heller kanskje har hørt om, men de har hørt om seg selv, men de bruker denne anledningen til å invitere predikanter, ofte for å få penger. Det kan jo gi en sånn kick til egenfølelse, at nå har jeg 50 invitasjoner fra Kuala Lumpur eller et eller annet sted i verden. Men der er jo evnen, altså visdommen er evnen til å kunne skjelne hva er det du skal gå for, er dette her Guds stemme eller, og der har du noen parameter, ikke sant, som jeg skulle ønske jeg kunne få delt med så mange predikanter som mulig. Også dette her med å høre, et av de letteste områdene for min del å høre, det er når det gjelder å gi. Interessant. Ja. Og her tror jeg dette, du vet, hvis du maser på ungen din, gå og tøm søpla, så gjør du det kanskje tre ganger, og så går du selv. Og jeg tror at dette her er et prinsipp som også gjelder det å høre mer, få muligheten til å høre mer og ta imot mer fra Gud. Det at du er lydig og handler på det han sa første gangen. Hvis du jobber på en arbeidsplass, og lederen for arbeidsplassen din, sjefen din, må gi deg samme ordre tre ganger, så må du jo bare takke Gud, for det er et mirakel at du ikke har fått sparken. Så det her, det er sånn som det fungerer. Det her med å høre, altså, det jeg har sett, det at det er en veldig begrensning hvis folk ikke er givere i deres liv. Det begrenser svært mye. Jeg tror mange har stoppet opp fordi at de ikke har kommet inn i et system når det gjelder å gi. Tida går da, Daniel. Ja. Skal vi avslutte? Kanskje vi gjør det. Ja. Jeg tror vi kunne snakke om mange ting, det her med å gi, og det handler om å handle på ting. Det er jo kjempeviktig. Handle på det du får. Jeg tror å gå på de tingene, uansett om det er stort eller smått, det er nøkkel til å fortsette å vokse i ting. Og det kan være en utfordring. Men jeg tror det er viktig. Og kontinuitet også er nøkkel. Fortsette med det du har å gi, uansett om det er lite eller stort. Kontinuitet tror jeg er kjempeviktig. Ok, så spørsmålet her i dag var, kan mennesker høre fra Gud? Ja, så vi tror det, og vi har forsøkt å formidle på hvilken nivå dette her ligger i vårt eget liv. Mm. Og det har gjort at vi, for eksempel her i IGM, har hatt en kontinuerlig tjeneste. Ikke 5 år av, ikke et sabbatsår, men et kontinuerlig voksende arbeid, både økonomisk og med resultater av menighetsplanting og sjelers frelse og hjelpe foreldreløse barn. Det har vokst i 45 år. Mm.
Så det er ikke en jippo. Sånn har det fungert, enkelt og greit, sånn har det fungert i vår liv. Vi har handlet på den lille stemmen. Og jeg er jo også takknemlig for at her, siden vi begynte å gå ut med Rett fra hjertesendingen, så har vi fått flere nye partnere som vil være støtte Good Hope og IGM hver måned, og noen sender inn engangsgaver, og har lyst til å oppfordre deg til å gi en sånn slutten på året gave. Har du lyst til å så inn en helt på tampen, en sånn, jeg har kalt det for her, en sånn her, en på slutten av året gave, på slutten av 2020 gave, så benytt kontonummeret her, 4710041407, eller VIPS 13500. Har du lyst til å så inn i vår liv, for det, på grunn av det vi deler av ordet med deg, så kan du også bruke kontonummer 4710604154, eller VIPS 977-64168. Du finner det her. Mm. Og har du lyst til å på den måten også være med og velsigne Daniel, så skal Gud er mitt vitne, det du sender inn på VIPS eller på vår konto, og der du har notert at det er til Daniel, så går det til han. Det var jo en måte, et eksempel på hvordan Gud taler til deg nå. Absolutt. Ja. Skal vi bare avslutte et minutt med å be for dem som ser på? Yes. Tenker det er jo styrken i det her. Himmelske Far, jeg takker deg for denne sendingen. Gud, jeg takker deg for at du er til stede her gjennom din ånd. Takk, Hellige Ånd, for at du puster på denne sendingen. Takk for at du er i stue og rom gjennom datamaskiner og telefoner. Så er du der med ditt nærvær for de som hører det her. Gud, jeg takker deg for at du er en god Gud som ønsker å komme nær til mennesker. Takk for at du taler til oss. Takk for at vi kan få høre fra deg. Og jeg bare ber om at alle dem som hører på det her nå, som har hørt på det, får kjenne at du er nær og at du er god, og at de får vokse i det og lytte til deg, og at du gir dem og oss mot, at du gir oss mot til å gå på det som du legger på våres hjerte. I ditt navn, Jesus, så ber vi. Amen. Takk for følget i år. Håper vi kan stå sammen, og at denne her familien som vi har nå her på disse scenen, Rett fra hjertet, familien, kan vokse i året som kommer. Og har du bønnebegjær, så send dem inn på personlig melding eller på mail, gmission@online.no. Send det inn, eller et brev, så vi ønsker å be for deg, vi ønsker å be for dine og din situasjon, og ønsker du råd, så gi oss et signal på det. Gud velsigne deg.